Han likte seg så mye at moren har begynt å ha borrelås på brutebildet på veggen. Skifter bare ut litt i klær, så vi greier. Det er jo stress for oss, når vi skal hjem til han og feire jul. Vi kan ikke skrive navnet på julepakket til kona før vi har sett på ringeklokker. Og så begynte han å oppdatere damer fortere enn han oppdaterte ringeklokker. Det ble en flau julaften. Kan vi kære, sant? Det ble sykt. Så nå er det faktisk sånn at nå har vi begynt å skrive til den vi måtte angå. Besteforeldrene da, tenk på mor, sant? Altså nye, for det er jo ikke bare unger, det er egentlig ikke barnebarn. Det er nok at de er slenger på veggen. Men så kommer det sånne bonusunger inn. Bonusbarnebarn. Og jeg må si at jeg synes det, jeg vil ikke henge på veggen som et barnebarn sammen med bonusbarnebarn. Jeg vil i hvert fall henge litt opp for dem, for det er jo ikke helt ekte. Kanskje kan du kan jo ha de ekte barnebarnene i gullrammer, og så bonusungerne i sølvrammer, eller noe sånt. Eller man har bonusungerne ute på kjøkkenet, sant? Og så kan du ikke bare kvitte, sant? Jeg sier ikke visst, men når det da blir slutt, sant? Og så, ja, nå skal disse bonusbarnebarnene med. Kanskje bare hive dem. For plutselig er de med i en annen konstellasjon, så skal de opp på veggen igjen. Nå må vi ha kjellerhelsen full av bilder av bonusbarnebarnetilfellet, vi må hente dem opp igjen.